så är vi igång med första toppsfinalen. Det är Spanias sex jenter som intar platsen på teppet. En topp har gjort sig färdig. Det var Nordkorea som sammanlagt har fått 37,25 poäng. I denna konkurrensen tar han med sig karaktären från första genomköring. Där hade Nordkorea 18,40. Det blev ett dubbelkarakter i topp, både för komposition och utförelse. Och Spania är goda. De är på andra plats efter första genomköring. Bara med Bulgaria framför sig. Bulgaria 1950, Spania 1925 och Sovjet på tredje plats 1905. Så ska vi se om dessa goda spanska jäntorna kan handla på den fina placeringen och för en gångs skull springa sig in på en medaljeplats före Sovjet. Det hade varit rena sensationen i rytmisk sportsgymnastik. I den spanska toppen har vi med Arantxa Martin och Carmen Moreno som också var med i Helsingfors i EM i fjol. När det gäller køller, så er det altså 12 køller, to på hver gymnast som vi ser, og de skal hantere begge disse køllene, og begge køllene skal være i bruk hele tiden. Hvis en kølle blir kastet eller svingt med, så må den andre køllen også brukes. Det er det hele tatt interessant å følge med hva som skjer med den andre køllen. Noe skal skje med den og hele tiden. Det er ikke nok altså at en kaster køller til hverandre og alt det der. Noe skal skje med den andre også. Dette stiller store krav til koordinasjon og presisjon. Og her er det et lett kjent uttrykk stor forskjell på de beste troppene jamført med de nest beste. Og balanselement, slik som det er veldig viktig. Det er den viktigste kroppsteknikken i køllebruk. Ja, vi ser gymnasten altså gå på et bein, liksom der igjen. Det er mange ulike varianter av det, mange forskjellige posisjoner. Gymnasten må vise stor bevegelsesvidde i disse balanseøvingene. Det er en del små klikk, et par små klikk her i Spanias program, en populær blant publikum, og noenlunde godt gjennomført. Vel, vi vinker farvel til de spanske jentene, og så blir det spennende å se om de kan holde på sin gode karakter.